You looking at her or this? No, I'm looking at this little camera. Jeg må få litt mer hud på deg. Nå har jeg bare én sånn ting. This is my beauty light. Good light for them. Det var en kule. For en gang skyld. Bare følg meg hva du vil, hva som er greia, du. It's all about technology now, and I don't understand it. Me neither. You're welcome. Nice to meet you. Oh, nice to meet you. I like that. Oh, it's a Leica. So, what is your guilty pleasure? Eating. Sudoku. Min guilty pleasure. Dameblada. Ja, men altså, mine. Ja. Tara og sånn. Nei, jeg vil. Min guilty pleasure er window shopping på internett. Biler. Vær på en aktiv vulkan, og helst på innsida, og gå og snuse svovel. Ja, du bruker noen gassmasker, da. Du må være litt småveldamp. Top model. Top model! Ja, den stinker den nå. Det er nesten samme lukt. Svovel? Nei, tørrfisk. Is it guilty pleasure, you think? Well, I waste more time doing it than I should. Svovel. Så når jeg skal virkelig kose meg, så... kontoret mitt på en lørdag, og stenger alle dørene, og så spiser jeg tørr fisk, og så drikker jeg kulturmelk. Med åpne vinduer. Thank you very much for watching, if you're still awake. Truckers is, I just don't understand. Let's do the truckers hitch.